god motor. Jo. Når jeg kommer litt opp, så går jeg aldri bort til Bjørkja, ja. Gjennom alle tider har folk gjort seg nytte av ulike typer gjerder for å verne om dyrket mark, holde husdyr under kontroll og markere eiendomsgrenser. Gjerdetypen er mange, så også her i landet, og de varierer etter funksjon og lokal materialtilgang. De fleste gamle gjerdetyper var mer eller mindre permanente, men det trengtes alltid et årlig ettersyn og reparasjon. Gjerdene skulle være satt i stand til en bestemt dag om våren før dyra kom på beite. Skigarn er en velkjent gjerdetype over store deler av landet, der det har vært rikelig tilgang på egnet trevirke. Selv om grunnprinsippet i konstruksjonen er den samme overalt, finnes det flere lokale varianter. Her er Ole Knatterød og Ole Ulsrød fra Aremark i Østfold i ferd med å sette opp et røfte med ny skigard ved Arebekken. Ole Ulsrød er i gang med støringa. Med spettet lager han to og to hull i bakken, med en snau meters mellomrom, og setter størene godt ned i. Det er viktig å støre tett, dess bedre står garn. De parvise størene kalles størbol. Støren må være god, det beste er stør av ener, men den er det vanskelig å få tak i, så det er mest granstør som brukes. Støren skal være tørr, så den må helst hogges om vinteren året før, mens kvanen enda sitter i. Barkes og vesses, og legges til tørk over en sommer. Dersom det skal være et hjørne på garn, pleier en å begynne med det, og fortsette ut fra hjørnet, slik som her. Er det en helling, pleier en å gjære oppover. Det er lettest og penest, sier Ole Knatterød. Han legger en sten i hjørnet og begynner å legge fong i garn. I hjørnet legges fonga i kryss over hverandre, som i et laft, og en må begynne med korte rebber for å legge garn pent opp. Videre oppover i garn bruker en gjerne 4-5 meter lange rebber når en stører med 1 meters mellomrom. Da når rebbene gjennom 3 støvbol. Derfor passer det også slik at den tredje rebba i høyden hviler på den nederste henka på hvert størbol. Dette kalles undergarn. Henkene er enten av grønn ener eller tynne kvister av trådvoksen granskog. De blir gjerne hogd tidlig om våren og lagt i en brønn så de ikke skal tørke. Henkene vris litt i toppen først, eller en vrir dem på støren etter hvert. Henkene må være så lange at den får bøyd omkring støren 3-4 ganger. Størene i størbola skal helst telle fra hverandre i toppen. De blir dratt sammen med henkene, og det kan lett bli for trangt å legge i fong. Ola bruker 3 henker i høyden i garn. Slik dannes undergarn, mellomgarn og overgarn. Ved enden av garn i et le binder en henkene for hver rebbe og vrir en gang ekstra rundt den ene støren. Da søkker ikke henka ned. Til fong kan en bruke alle slags materialer av gran og furu, men en må ikke ha tykke rebber, for da blir garn tung. Det er bra å klyve materialene, gjerne til 1,5 tomme, da tørker fonga fort og garn blir lettere. Det aller beste er osp, som er spesielt lett når den er tørr, og som varer i årevis, bare den ikke er nedatt jorda.
på utover. Ja, det ingen har råd. Jeg legger noe passer i det. Fonga blir lagt med rotenden føre, altså ned i undergarn, mens rota legges etter opp i overgarn. Da blir garn fast og stødig. I mellomgarn vender fonga begge veier. Ole bruker å lage gjerdene ca. 1 meter høye, eller litt høyere når det er inntil åker. Det heter gjerne at garn skal nå opp til halsgropa på en hest på 10 kvart, det vil si en gjennomsnittshest. Dyra skal ikke kunne nå over og ned til bakken på den andre siden. Derfor blir le lagt tett og høyt. Denne gjerdetypen freder godt både for sauer, kyr og hester, og på leirejord og myrjord kan den stå i 40-50 år. Eine eller sprake, brake eller bresk som han også kalles, er det treslaget som kanskje har vært mest ettertraktet som gjerdemateriale. Ikke bare til staur og stolper, men også til alle former for gjerdefang. I de stråk av landet hvor det finnes store mengder rettvoksen einstamma eine, har en hatt flere gjerdetyper som utnytter slike lange rette einestikker. Her er Trygve Hammervoll i Kaupanger i Sogn i ferd med å hente sprakematerialet til spilagard. Han høgg og kvista til både staur, spile og band av sprake, men ellers har en i Sogn også kunnet nytta både hegg og hattel i spilagarden. Pinnagard blir han også ofte kallet. Spilagarden kan en sette opp røftevis, og når en vil ha garden lenger, er det bare å holde fram og sette ned nye staur i garlina. Før brukte en gjerne å brenne garstauren i nedre enden, da var det han lenger. Til garstaurene som står enkeltvis, binder en tre vassrette einespire eller tråde med eineband. Skjøytinga av trådene i lengderetninga skjer ved at en stikker den nye tråda inn i det siste bandet som held den foregående tråda. Det er en kunst å binde garden slik at han sitter godt. På samme vis er det når en binder hesja. Spilene verte så tredde loddrett i gjæret, vekselvis fra den ene og andre sida, slik at de står i spenn mot og mulgjør de vassrette trådene. Slik held en spilene på plass av seg sjøl. Spilene setter en etter måten tett, og nedre kanten skulle gjerne slutte ca. 10 cm over bakken. Dette var fordi spilagarden oftast ble brukt omkring innmarksteiga, og da vil en gjerne komme til med ljåen og slå under garden.
Spilagaren er sterk og varig, og få dyr ville såleis gi seg på. En annen gjæretype der en også utnytter einestikket finner vi mellom annet flere steder i Nordfjord. Denne gjæretypen kalles stikkegare, og han ble brukt på innmarka som gjære mulig å bruke, og også på stølen, slik som her på Rydjastølen i Gloppen. Anders E. Rygg kommer einestaur og stikke, som han har hogd like ved stølen. Han skal sette garn i framhaldet av han som står, og han tekker derfor til med å sette einestikket ned i bakken inn til en garstaur. Stikkene setter han tett og fester dem godt i bakken. Stikkene er ikke kvistet helt inntil, slik at kvistpigga bidrar til å gjøre gjæret ugjennomtrengelig. Anders fester så en tjukk streng, gjerne nummer 15, til stauren i gjæret, strekker han på utsida av stikkene, og fester han med krampe til en ny staur som han setter ned i gjærelina. Slike grøvre staur blir sett med vel 1 meters muljerom, og stikkene står tett muljer disse. Så gjør han fast en tunnare streng, nummer 9, i den første stauren, og strekker han ut langs med innsida av garden. Ved å trekke den tunne strengen under den tjukke strengen, og hekte han over hver stikke, verte stikkene trekt inn til den tjukke, strame strengen og heldne på plass. Ved dette verte den tunne strengen for hver stikke automatisk tvunnen rundt den tjukke strengen. Stikkegarden er stødig og elastisk, og er den eneste som kan holde mot snøen uten å brytes ned, sier Anders. En slik gare kan stå i minst 30-40 år. Ja, en kjenner til stikkegarder som har stått i 60-70 år. En begynte å bruke streng til stikkegarden omkring 1910. Før det ble stikkene bundne med vidje eller tege til en lang eineriple, eller såkalt reiringetråde.
Den mest allment kjente gjerdetypen med eine som materiale er antageligvis vandegarden, eller einegarden, som man også ganske enkelt kan kalles. Dette er en form for risgard, og vi finner den som oftast som bøgard, miljø innmark og utmark, eller som gard i utmarka. Her i Ørsta på Sunnmøre er Johan Grøvik i ferd med å hogge staur og garvond ved garfaret til den gamle bøgarden på Håvold. En ville helst ha einestaur dersom det fanns høvelige emne. Ellers nutta en år slik som her, men en ville helst slippe å nutte lautre til gjerrefang, sier Johan Grøvik. Det vanlige var at en var to om gjæringa, slik at en la på garden, mens den andre hogg og drog fram gjærefang eller vond. Vandegarden trengde ettersyn hvert år. De måtte hogge på eller legge på hver vår. Det gikk derfor med mye eine, og dette renska godt opp i beitemarka. Skulle de legge ny gard, vart dette gjerne gjort om høsten, slik at han fikk sige om vinteren. Så la en ny eine på om våren. Legging av sjølve garden er ikke så enkel for en uøvd. Garden skal være stø, brei og fast. Men når garrota er godt segen, blir garden stødig. Det gjaldt å holde garden godt fra år til år. Einen blir lagd etter et fast system. Kollen på den ene skal gå fram over rotenden på den andre. Den einen som ligger til stauren blir tredd ned over denne. Mindre eine blir stukket inn fra sida. Det kalles da tette garn. Spesielt nøye er en med utmarksida av garn. Det er her største påkjenninga vil være. Med høvelige muljerom, ca. 1,5-2 meter, verte garden låste fast med staur. Garden bygges gjerne opp til ca. 1,5 meters høgde, han vil sige sammen etter hvert. En kunne godt bygge garn med brun eine eller rød eine. Han stikker mer, og kyren er mer lei den enn den grønne. Dette er en av grunnene til at vandegarn er en særs effektiv gard.
Jeg kommer til å gå en staur ned nå her. Den er veldig. Denne egenskapen hos einen til å holde kyra borte, har en også nyttiggjort seg i samband med steingarene. Ved å legge einen på tvers av garen med kollen mot utmarka, eller til den siden en først og fremst skulle møte dyra, har en hatt et godt hinder mot at de skulle ta seg inn over garen. En stein på toppen holder einen på plass. Inn i miljøet kan en også finne en kombinert gjæretype med steingar i botten og skikkelig einegar på toppen. Stein som gjæremateriale har vært brukt siden folkevandringstida her i landet, og en godt murt steingar kan stå gjennom 100 år. Form og utføring varierer sterkt også når det gjelder steingara, men en kan grovt sett skilje mellom dobbeltmur og enkelmur, og en kombinasjon med dobbeltmur nest og enkelmur øverst i garden. Her på Stårheim i Nordfjord er en del av en enkelgard, også kallet einlaggjær eller einsteinsmur, teken ned for å repareres. Og her møter vi Trygve Hammarvold igjen i ferd med å mure opp garden. Gråsteinsmuring er en kunst i seg selv, og å mure gard i helling som her krever særlig dyktighet. Steingarens utforming er avhengig av tilgången på stein på den enkelte staden. Der det var mye stein, finner vi store, kompakte gjære, ellers finner vi en åpnere enkelgar som her. Svært mange av steingarene våre er blitt til ved rydding av ny jord, som en form for ryddingsrøyse. Steingarene finner vi som regel som permanente merkesgarer og bøgarer. En enkelgar som denne mellom utmark og innmark, fredet for hester og storfe, men kan ikke stenge til dømes for lam. Noen mener likevel at han kan brukes for sau, fordi sauen lett vært skremt av lyset i åpningene i garen. Kan lett hoppe gjennom en slik enkelgar, og det hevdes at åpningene inn i miljøet kan ha vært brukt til å sette snar i.
En annen gammel gjerdetype som vi som regel finner i utmark og i seterområdet er torvgarn. Var han godt oppsette med vatten eller ei grov ved siden av, kunne han stå lenge, men også denne måtte ettersjåes og repareres hver vår. Her er vi ved Murahålene, ca. 900 meter over havet i Vik i Sogn. Svein Aase bygger opp en del av torvgarden mellom Heimestølen og Fjellstølen. Han sparer ut to langtorver og legger dem på plass i lengderetninga i gardrota. Mellom langtorvene fyller han i med løsmolt. Deretter sparer han ut kortere torve, bond, som han legger på tvers i garden. Nye langtorve vert tekne ut og lagde i garden, omfar for omfar oppover. Hele tida fylles det i med løs mold. Når garden går rett opp og ned i en bakke, tek en gjerne mold på begge sider av garden. Går garden på tvers i bakken, tek en mold på oversida slik at en får ei vanngrav. Torvene legges med graset opp på toppen. Det beste er når det gror lyng på garden. Garden skal gjerne være vel 1 meter høy og skrå like mye fra begge sider. Nest er garden ca. 1,5 meter brei. En slik en gard skulle stenge for storfe og hest, mens sauen skulle få gå som han ville i fjellet. I Gulatingslova heiter det at gard er grannesemjar. Godt samarbeid om gjerdehaldet har alltid gitt grunnlag for samhald og godt granneskap i bygdesamfunnet.